Hjertelig velkommen i dag fra Rosa Løper, åpenbart. Yeah, vi har matchet i dag, vi. Ikke planlagt, faktisk. Ikke planlagt, men veldig hyggelig når ukesprogram skal spilles inn, og det er fredag. Jeg føler at det er sånn fredagsstemning i disse fargene. Ja, og du har lært deg endelig at du ikke skal ha på deg grønne klær. Ja, nå har jeg lært meg det. Yes. Men Thea, vi har jo sittet og snakket veldig mye om et program denne uka her. Mm. På kontoret, yes. Og som vi har laget en sak om, som kommer til uka, så vi får dessverre ikke vise den helt ennå, men det er jo en serie som er ufattelig, virker utrolig morsom. Vet du hva? For du har sett litt på det. Altså, det her er jo helt up my alley. Mm. Det er typ, hvis vi husker Ungkaren, det har ikke vært i Norge på lenge, mm. bare at det er ikke en fyr som skal date masse jenter, eller en mann som skal date, nei, sorry, eller en dame som skal date masse menn. Her skal alle date hverandre. Ja. Både jenter og gutter. De liker altså da både jenter og gutter, og hva var det de kalte seg? Sexually... fluid. Fluid var det, ja. Flytende da, med legningen sin. Ja. Det er jo et... det er jo et sykt program. Kunne du vært med på noe sånt, ja? Jeg tror ikke jeg kunne vært med, for jeg tror jeg ville blitt... Jeg er ikke et sjalu menneske person, men det er veldig rart hvis liksom alle bare skal... like alle. Ja, jeg skjønner hva du mener. Jeg skjønner hva du mener. Hva med deg? Kunne du... jeg tror ikke det er noe for meg. Ikke for deg? Yeah. Men hadde du vært med, kunne du meldt deg på hvis nye Ungkaren, hvis Ungkaren kom igjen? Bachelorette ville jeg vært. Men jeg vet ikke om jeg ville vært en av de der frierne til en fyr. Det hadde også blitt vanskelig. Det orker jeg ikke å drive og styre med, men jeg ville gjerne hatt en flokk med gutter som jeg kunne liksom... Gud, drømmen. Prøvde å finne litt ut hvem jeg likte best. Åh, drømmen, å dra på så mange deilige dates, og det har jo faktisk ikke vært noen bachelorette i Norge. Så dere her har... send oss i Sør-Afrika og få oss på. Det hadde vært nice. Jeg kjenner at jeg er veldig klar for helg, faktisk. Jeg er litt sånn julesliten nå. Ja. Så jeg tenker at vi kanskje bare skal sette i gang og vise fram litt av det deilige vi har hatt ute den uken her. Vær så god. I et helt år har vi ventet på en sesong 2 av Hjem til jul, og vi fikk jo tilsendt sesongen litt tidligere enn alle andre, og jeg skal innrømme at jeg har sett den 3 ganger allerede. Ja, den har blitt binget hardt, og jeg var så heldig å få et litt intervju med Felix og Ida på Zoom. Og jeg kan melde om god stemning, og her avslører de litt detaljer om den kommende sesongen. Se på dette. Like the sound of a song. Ja, jeg skal på date, Elin. Du er jo bra. Johanne date jo mange forskjellige typer. Hvilken av de typene ville Ida gått for? Oi! Du vet hva du skal si, hallo! Sesong 1 var verkligen en rolig, fartfylld liksom, introduktion till allting, och här blir det lite mer fördjupelse, men ändå också alla de här social awkwardness situationerna som Johanne hamnar i, som Ida är så jävla bra på. Det är fullt möjligt att pusta sig till en orgasm. What? Vet du hva, blir jeg litt svimmel, for du vet, hvis man får for mye oksygen inni seg, så blir det jo litt sånn, man blir jo litt ør. Så sånn var det å spille inn den. Nav! Skål! Skål! Jeg hakker litt mer sassy i virkeligheten, men ellers så er vi ganske like. Johanne, det er lenge siden. Mm-hmm. Vi har tenkt masse på det. Det ser fantastisk ut, som vanlig. Men jeg må jo spørre, Felix, fordi du har jo kjæreste. Hvordan er det da liksom skulle være sånn romantisk involvert med noen på set? Det er jo et jobb, og det forstår min kjæreste. Hun holder på med musik og sånne der. Så samtidig så blir det jo så klart, det er jo kanskje ikke jättekul å kolla på. Men hun forstår. Det var nog värre at jeg såg sesong 1 med min flickvänns då, mamma. Första man ser med mig er... Och jag bara satt där och bara, vad håller jag på med? Det var jobbigt. Det har varit en lång och spännande säsong av 71 grader norr som nu ändte med en finale, nervepirrande finale mellan Steffen och Mario. Se på detta. Klar! Färdig! Gå! När jag kom till finalen i 71 så tänkte jag bara, okej, nu är jag skikkelig stolt efter liksom sett på TV, här har folk klättrat i nätet på Nordkap. Og nå står jeg her selv. Finalen opplevde jeg som sykt nervepirrende, men samtidig bare helt fantastisk. Det å få være der med Mario var bare helt ufattelig trivelig. Ja da! Yes! Faen altså!
Gud! Når jeg tappte, så reagerte jeg for første gang i hele mitt liv ikke med sinne. Fordi jeg tappte mot det som er i dag min beste kompis. Forholdet til meg og Mario i dag, det er helt fantastisk. Han har jo blitt som en bror for meg. Når det gjelder premien, så skal den beholdes, den bilen der. Jeg gleder meg som en unge til å hente Mario, som har flyttet bare en kilometer unna meg her i Trondheim. Han kommer nok til å ha god utbytte av den bilen der. Linn, kjent fra Ex on the Beach, har fått en slags ny karriere, kan man vel si. Hun har nemlig blitt undertøysmodell på Instagram. Og vi var veldig nysgjerrige på hvordan det her skjedde, og vi måtte jo ikke minst spørre kjæresten Øystein om hva han syns om det her. Altså, aldri liksom beskrevet meg selv som en undertøysmodell. De sendte meg en DM og spurte om jeg var interessert i å bli med, eller mail, om jeg ville bli med på shoot, og så sa jeg ja. Det var ikke noe hokus pokus, egentlig. Jeg trodde på en måte ikke at jeg kom til å klare å komme til det punktet hvor jeg er så komfortabel i min egen kropp, da, med tanke på alle kiloene jeg har gått opp. Og nå så kunne jeg ikke vært klare. Man må bare begynne å akseptere at folk gjør som de vil, og må få lov til å være stolt av egen kropp uansett hvordan den ser ut. Det at Linn driver med undertøysmodell, det synes jeg var kjekt, og jeg synes det er kult. Driver som med det, så får hun kjøre på med det. Hverdagen til Julie Grindbakken ble snudd på hodet da hun ble knivranet i sitt eget hjem i fjor. Ja, og nå forteller den tidligere Paradise Hotel-vinneren hvordan hun klarte å få livet sitt tilbake. Se på det her. Nei, det går så fint. Oh. Det jeg har gjort etter Paradise, det er å skrive ferdig en bachelor. Fått meg fast jobb og funnet gleden i trening. Jeg er fortsatt single, og det har jeg planen om å fortsette å være til den rette dere opp. Har vi ikke barn og barn? Nei. Hvorfor skriker du? Nei, jeg skal være helt stille nå. Det er klisjé å si, men jeg har fått meg en coach. Jeg har funnet gleden i å gå på tur, i styrke og lage sunn og god mat. For etter jeg ble ranet i fjor sommer, så raste jeg opp i vekt. Jeg sleit med overspising og depresjon og angst. Og det gjorde at jeg rett og slett måtte ta tak i livet mitt igjen. Og nå føler jeg meg så bra. Jeg er kjempelykkelig. Så livet smiler. Vi hadde jo egentlig spilt inn en annen versjon av dette programmet her i stad, fordi vi tenkte at siden vi ikke hadde så mye å melde, så tenkte vi at vi kunne ringe opp en som kanskje hadde litt mer å melde. Så vi prøvde oss på en FaceTime-samtale med Mario Riera, som i går kom på andreplass i 71 grader nord. Veldig imponerende. Yes. Men som dere ser over meg her nå, så kom det ikke lyd med. Ingen sound, men bare se hvor i karakteren han går med en gang vi spurte om han kunne ønske god jul til våre følgere. Han var litt sliten etter å feire litt sånn andreplassen i går. Men han elsker jo mennesker, og han elsker å være en pleaser, han. Så han går liksom rett inn i smilet sitt. Og ikke minst så tror jeg han elsker alle våre følgere. Det tror jeg også. Da vet dere det. Ja. Skal vi si god helg? Ja, skal vi si god helg. God helg, god helg. Kos dere.